Sims Guidewest, kanskje den mest populære Sims-festen, funker til de fleste. Den kommer med masse lommer, så god plass til det meste. I front her så har du to gode lommer her, som passer perfekt til f.eks. en medium CF designboks. Her nede ser du to vannrette lommer som går ingen problem å få plass til f.eks. en large CF designboks. Samme lomma på andre sida. Du har et stort rom innenfor her som er like stort igjen på begge sider. Gode lommer i front over hele vesten til fordommer, til småtjafs, den biten der. Du har små deringer på siden her hvor du kan feste ting på. Hva det måtte være. De lommene her syns jeg er veldig fine å stappe tørkeboksen i. Du kan også stappe f.eks. fighting button på stanga di der, og så kan du hekte oppå der, og så holder den seg på vesten når du fisker, hvis du fisker med to stenger eller skal sette ut fisk osv. Du har et ekstremt godt bæresystem over ryggen. Det fjærer ganske godt når du går. Kan fort bli litt vekt i front på vesten, så det er veldig behagelig at du fordeler den vekta godt over skuldrene, så du ikke blir så sliten. Behagelig krage rundt halsen. På baksida av vesten så har du selvfølgelig D-ring til å henge opp håven din. Du har den ytterste lomma er ikke fullt så dyp. Så den bygger ikke hele veien ned. Veldig fin å ha. Jeg bruker å ha litt mat, niste, sånne ting der. På ryggen så har du en mye større lomme her. Så det blir nesten som en liten ryggsekk. Den har òg en del på innsida. Så her har du veldig godt med lomme, både nede her med glidelås, borrelås og her oppe. Sånn er det på begge sider. Du klarer virkelig å få plass mye her. Du har klips for å kunne ha den litt åpen. Og du har også glidelås for å lukke vesten mer og få den tettere inntil kroppen. Så det er en fantastisk vest fra Sims. Denne fargen er veldig allround, den liker nok de fleste. Så har vi en annen farge som jeg syns er litt kul. Den typen der, så kommer en litt sånn kamofarge. Veldig tøff. Da går man litt mer i ett med naturen også. Så tøffe varianter. Fantastisk god fiskevest.